hallo? Ja, du, jeg bak deg. Ja, snu deg da. Jeg vinkte deg. Ja, slapp av da. Ronde stygge trynet ditt, jeg kommer nå. Greit, ha det. Bokser, jeg faen var våt jo. Funker ikke den jævla tørketrommelen med mamma? HORE! Hvor mange ganger har jeg sagt til deg? Skal begynne å sakne den nederste skuffen? Helvete, ass! Jævla horekjæring. Må jeg bruke gamle sokker, da?